Yes. Jeg driver og ser på Heineken, hvordan man lager det. Heineken? Hva er det? Ja, det, vet du hva? Heineken er så godt. Det bestefaren min, han kjøper hele tiden. Han kjøpte sånn der Å nei, Heineken Mikael, headset til Mikael. meg. Nei, headset sier jeg. Høyttalere. Nå skjønte jeg hva du snakket om. Der er buggen. Når jeg gikk opp denne, forsvant den. Ok, få se. Og så krasjer serveren. Nå. Se. Er den synlig? Den ble synlig. Så du? Og der begynner blekspillet å fly. Han fløy bak der. What the fuck? Den serveren er en crack. Se. Og der borte. Og nå krasjer serveren. Ja, serveren har krasjet da. Yes. Så da kan vi ha sånne hemmelige button som krasjer serveret. Ja, Mikael, jeg mener jeg var forsiktig med. Vi får ikke tilbake serveren. Vet du hva? Vi gjør ikke det. Nei. Anders? Skal vi finne andre serverer og gjøre det, eller? Jeg er med. Vi bare logger inn og bare... Fy faen så rått. Men er det... Er det samme om det er... jeg vet ikke, Jesuel Mytka. Jeg bare vet at den buggen her er kraftig. For nå skal jeg filme hva som skjer på serveren. Det kommer masse error-koder. I tonnevis, og står mood wrongly. Så, helsiken, serveren er full av... Errors? Der står det lader, spawning, preparing spawn area. Plutselig står det. Stack overflow error. Og så, det er masse greier.